Jeg ønsker dere velkommen, dere som med. Vi nærmer oss sommerferie og kjent behov for at vi skal ha en pressekonferanse, en siste igjen, før vi virkelig går ut I ferie alle sammen. Og fokuset jo korona. Og Leif Wonen, kommuneoverlegen vår, den som kommer til å styre pressekonferansen og gi dere mer informasjon rundt hva status I dag. Hva med smittevern og sommerferie og reiseråd? Så Leif, jeg tror egentlig bare jeg gir deg ordet med en gang. Takk for det. Vi hadde jo laget en form for agenda som satt opp I punkter på innkallingen. Jeg ville holde meg nesten til den I hvert fall. Begynner øverst. Situasjonen I Værnesregionen. Den jo fra 2020, altså I juni 2020, da har vi ikke fått påvist noen nye smittetilfeller helt tatt. Siste var 13. mai. Totalt siden I mars det 15 personer bare I hele Værnesregionen, altså de fire kommunene våre. Meråker, Stjørdal, Selbu og Tydalen, som testet positivt. 15 stykker. Vi antar at det en del flere som har vært syke som nærkontakter blant dem, men vi har ikke gjort testet så mye I starten, for at vi hadde ikke testkapasitet på å ta alle vi kunne tenkt oss. Det som vi ser jo at innbyggere, kommunen, alle fire kommunene, bedriftene og virksomheter I kommunene, kulturaktører, alle har gjort en kjempeinnsats siden I mars. Snuoperasjonen som vi aldri har sett maken til, og resultatet har vi egentlig sett siden I mai, at vi har hatt en veldig, veldig lav sykdomsfrekvens. Forekomsten har vært tatt helt ned til null etter hvert. Samtidig så det stadig vært folk som har luftveisplager som blir tatt testet. Siste uke nå så har vi tatt til sammen 121 prøver I Værnesregionen. 100 av dem på Stjørdal og de andre på de andre kommunene og legevakt. Og det vil si at det fortsatt sykdom som florerer blant oss, men totalt sett så synes det som at det mindre enn vanlig når det gjelder luftveisplager på denne tida. Vi fortsetter I hvert fall å ta prøver. Vi ønsker å ta prøver av flest mulig som har symptomer for å avdekke og avsløre hvis det skulle være noen som har koronavirus blant dem. Symptomene på koronavirus ligner på mange andre ting, derfor så vi nødt til å ta prøver av alle som har luftveisplager eller feber, for å være sikker på at ikke vi overser det. Innsatsen som vi har fått gjort, så resultatet vi veldig stolt av. Vi har grunn til å være stolt av den store innsatsen som vi har gjort lokalt, og vi har også støttet oss på en god del flaks oppi det her. Så vi klart at vi veldig ydmyk for at ting kan gå fort opp I forhold til smittetall hvis vi ikke passer på og hvis at vi har uflaks. Jeg skal si litt om beredskap, for dette jo på en måte en beredskapssituasjon. Samtidig så ligner den ikke på vanlige beredskapssituasjoner som vi kjenner til fra før. Kommunene har jo ansvar for en beredskap sånn at innbyggerne skal få nødvendige tjenester selv I en krisesituasjon. Da dreier seg at vi har øvd på mye større hendelser som kan ramme mange. Det kan være farlige ting som skjer og som skal beskytte befolkningen mot. Og etter en kraftanstrengelse I en sånn beredskapstiltak eller situasjon, så vil det her hendelsen gå over. Trusselen blir borte. Vi reparerer det som har blitt skadet, og vi på en måte tilbake I normal drift ganske kjapt. Så vi har en trussel og et skippertak og en løsning, og så går det over på et vis. Sånn ikke koronapandemien. Vi har en beredskapssituasjon som plutselig vedvarer inntil videre. Vi har ikke noen sluttdato. Og løsningen ikke lenger et skippertak, og det heller ikke kan vi kalle en dugnad lenger. Men det innebærer nye atferdsmønster, en ny levemåte rett og slett for å holde beredskapstrykken opp. Og det ikke bare kommunene som har et ansvar for å holde denne beredskapen oppe. Enkeltpersonene har et stort beredskapsansvar. Dette ikke noe som kommunen kan løse profesjonelt.
vi kan bidra for at befolkningen kan være god på det beredskapsarbeidet som fortsatt gjenstår. Og blant annet som det her med en informasjons et informasjon ut til alle i regionen vil være et tiltak fra våres på kommunal side for å være sikker på at alle sammen husker på, alle sammen har hørt at det her er faktisk et ansvar som alle må være med å ta fortsatt. Ikke som en dugnad, men som en egentlig en endret atferd fremover. Så det du gjør er på en måte det å hindre spredning. Du bidrar til spredning ved at du er forsiktig. Risikovurderinger har også blitt allemannseie. Da gjelder det både sannsynligheten for at smitte skjer, og sårbarheten, hva skjer, hva er konsekvensen hvis at smitte skulle oppstå. Og der er jo på en måte folk vanligvis ganske utrent til å tenke risiko på den måten her. Sannsynligheten er lav, fordi at vi har ingen som er påvist smittet for tiden. Det vil si at vi ser at en del senker skuldrene, vi ser at folk er tatt her sammen i den har blitt bedt om. Vi trosser rådene for å holde avstand på en meter, og vi har egentlig god grunn til å skjerpe oss på det, for å være sikker på at vi klarer å holde beredskapen opp, sånn som vi gjør det i enkeltpersoner. Vi ser i media, vi ser i private bilder, vi ser rundt oss at på badestrendene er det veldig tett. På kaféer kan det være tett. Folk som står i kø står tett. Det her er på en måte situasjoner som vi ikke har øvd på egentlig. Men det er opp til hver enkelt person egentlig å holde avstand til dem rundt seg. Vi har ikke overalt en grensesette rundt oss. Det er ikke forbud, det er ikke en kommando som står og følger med hvor tett du står. Men det er faktisk hver enkelt å sjekke seg selv. Og det å holde avstand er et av de viktigste rådene for å holde beredskapen oppe blant enkeltpersoner. Så enkeltpersonene er i sum kjempeviktige for at beredskapsarbeidet fortsatt skal gå. Kommunene har gjort det som kan gjøres i forhold til å endre på ting. Og det har holdt bra, men det holder ikke i lengden. Nå er det såpass mange virksomheter, såpass mange ting i samfunnet som er gjenopprettet, og som er på en måte det kontaktmønstret som vi har på profesjonelt vis og gjennom både arbeid og handel, så er det gjenopprettet veldig, veldig mye. Nå gjenstår det faktisk å hindre at enkeltpersonene slipper taket i beredskapen. Det er et viktig moment for meg å få sagt, for at det her er på en måte ingen enkeltperson eller ingen enkeltinstans som kan løse det her. Dette her er på en måte noe som vi må ha vilje til å gjøre alt sammen. Og så kan jeg si at noen av tiltakene som vi slipper opp nå, går litt i utakt med andre tiltak som ønskes å bli sluppet opp. Og det å ha en logikk i tiltakene kan være litt krevende å se. Så det at vi får en del spørsmål, vi setter ene tiltak opp mot andre, så kan vi si hvorfor det er det lov når det ikke er det lov. For eksempel, hvorfor skal vi holde avstand utenfor skolen når vi fikk være sammen i skolen? Hvorfor skal vi holde avstand på kafé og i kø når vi kan gå til frisøren og være tett på frisøren? Hvorfor kan svensker være bedre å være i jobb her, mens de kan ikke være på ferie eller bo på campingplass her? Dette er på en måte ulogiske ting, der enkeltpersonene kan se på dette som ulogisk, men i totalen så må vi tenke at antall treff vi klarer å begrense, er med å begrense risikoen for smitte. Selv om det er lite smitte her nå, så kan vi gjennom, spesielt nå gjennom ferietida, få se at vi får tilstrømning av folk utenfra, og våre innbyggere reiser ut av kommunen eller ut av området. Og det er klart at jo flere plasser vi treffer ukjente folk, jo større sjanse er for at noen av dem faktisk er smittet. Så det at vi er tett sammen med folk, betyr at vi puster samme lufta og puster gjerne på hverandre. Og det der er på en måte smittebroa det. Det er det som er smittebroa. Når det gjelder ferien, da, så er det ikke bare konserter og teater som har potensialet for å spre smitte fra en enkeltperson til mange rundt seg. Sånn er det også på hoteller, sånn er det på campingplasser, sånn er det på badestrender, sånn er det på aktivitetsparker, på kaféer. Det vil være viktige treffpunkter for virusen. Der du har tenkt å treffe mange personer, der er det største sjanse for at noen en av dem kan være smittet. Kos deg gjerne i Norge, det har vært det viktigste budskapet fra nasjonale myndigheter, og det støtter jeg gjerne.
Bruk Norge, bruk ferien i Norge. Det tryggere enn i utlandet. Så reiserådene fra nasjonalt hold er jo at du bør unngå utreise til utlandet hvis det ikke er veldig nødvendig. Men det er ikke forbudt lenger og sånn sett da. Men smitten oppdages der du minst venter det. Ikke bare i Oslo og Viken at det foregår smitte. Det foregår smitte overalt. Det dukker opp enkeltpersoner som er smittet. Det dukket opp på Frosta og Senkjær forrige uke. Det dukket opp i Stad her i uka. Hvor mange trøndere er på ferie i Stad nå? Det er fint å få surfe, men det er klart at vi drar dit, og så oppdager vi etterpå at det har vært smitte der. Det er sånn vi må tenke. Risikoen for å komme bort til noe ukjent er faktisk overalt. Det er ikke noe trygt sånn i Lofoten. Det kan ikke regne med at det er trygt i Lofoten, og hvis alle sammen drar til Lofoten, så vil det også den som er smittet dra dit. Trusselen mot å bli smittet er også noe som kan være noe som tynnes ut, så frykten for sykdommen dabber av når vi ikke hører om tilfeller. Vi hører om eksempler fra andre land, vi hører eksempler fra i april, men nå har det gått en stund siden vi har hørt noen kraftige historier om sykdommen. Men sykdommen er farlig, og den kan være farlig for hvem som helst av oss. Selvfølgelig mest skummelt for dem som allerede er syke eller som er gammel og som har da en type sårbarhet som vi er blitt enige om for lenge siden, og dem skal vi beskytte spesielt. Men det er klart, enkeltpersonene hos oss må tenke oss at i alle familiene så er det noe helsepersonell, i alle familiene så er det eldre slektinger. Og det er klart, jo mer vi er blandet oss med andre ukjente, jo større sjanse er det for å dra med seg hjem. Så hvis du blir syk da, da er det å teste som er på en måte det første du skal tenke på. Er du forkjølet, får du vondt i halsen, får du feber uten at du skjønner hvorfor, så er det faktisk det å teste seg som tingen. Der du er, får du testa deg. I alle kommuner i Norge så er det tilbud om testing. Den er organisert gjerne på dagtid, men det er ikke noen hastesituasjon å få tatt en prøve på kvelden. Du kan ta en dagen etterpå. Så det er viktig å få tatt kontakt med dem som tar prøvene på stedet der du er. Og hvis det er på en helg og du ikke får tak i et legesenter, så får du alltid tak i et legevaktnummer. Og så får du høre da hvor lenge du får tatt testen der du er. Hvis du er syk og må nødt til å vente en dag eller to for å få tatt test, så anbefaler jeg egentlig å reise hjem. Men legevaktnummeret 116-117, det gjelder i hele landet, og det virker på nærmeste legevakt der du er. Så at du får tak i gode råd om hvordan du skal få testa deg. Hvis du kommer hjem til Værnesregionen og blir testet her, så er det helt greit. Hvis du får ta testen kjapt der du er, så gjerne ta den testen før du reiser hjem. Du får alltid svaret når du oppgir telefonnummer når du tar test. Så det å isolere seg vekk fra andre selvfølgelig når du blir syk, inntil at du får avklart om du har koronavirus eller ikke, så bør du holde avstand til folk og la deg isolere, på en måte holde deg unna andre folk. Også din egen familie i mest mulig grad, for å være sikker på at du ikke sprer smitte. Hvis at du får en positiv test, da, så vil jo vi som er i kommunelegesituasjon eller kommunelegefunksjon, vil da ta kontakt med den som er syk og intervjue alle sammen som har blitt positiv, ringe opp til de folkene som du har vært sammen med. Da har du det der med hvem har du vært sammen med de siste dagene? To døgn før du ble syk, så vil vi spore opp hvem du har vært sammen med, og begynne å ringe inn til folk som du har truffet. Da vil du også dem som har vært nær på deg, vil bli satt i karantene, eller de kan i hvert fall bli bedt om å teste seg. Men de som er nær i huset ditt, husstanden din, blir jo satt i karantene hvis du er positiv. Det har store konsekvenser for arbeidsgivere å få en masse folk i karantene. Så hvis du har vært sammen med kollegaer på en sosialt lag, og du viser seg etterpå at du har vært smittsom, så er det en kjempekonsekvens for arbeidsgiveren faktisk at du har vært akkurat der akkurat da. Og selvfølgelig da konsekvenser for brukerne som eventuelt jobber sammen. Vi har øvd inn mange store tiltak i helsetjenestene. Vi har øvd inn masse nye standarder og vaktberedskap i renhold. Vi har jobbet mye med skole og barnehager for å få til å sette opp tiltakene. Det har kostet enormt med krefter og enormt med penger.
Og mange av de tiltakene som vi har gjort, er nå skalert ned og skalert ned, litt etter litt etter litt. Og lav sannsynlighet for smitte er med å øke ønske og presse for å få åpne opp enda mer tiltak eller enda mer tillatelser. Så den friheten vi har ønsket oss lenge, den har vi fortsatt en stadig trang. Vi hører mye om trangen til å få friheten tilbake. Men det er sånn at så snart vi får positive prøveresultat, så kan det faktisk da medføre at vi strammer inn tiltakene i stedet for å fortsette å åpne opp. Og det er et ansvar som vi kommunelegerne også må ta i hver enkelt region og kommune. At vi vurderer hva er risikoen her hos oss nå per i dag, og hva er mulighetene for å hindre konsekvensene videre. Så det er noe som vi hele tiden lever med. Helt til slutt tenkte jeg også tenke, vi har en gruppe blant oss som har en spesiell, ikke plikt, men har en ønske å gi en oppfordring, en utfordring og en oppfordring til helsepersonell. De som jobber med svake og syke, de har en helt spesiell et ansvar på seg som ligger på en måte i rollen mer enn i arbeidsforholdet på en måte. Det å ha en rolle som helsepersonell nå vil være at du vil bli sett på en litt annen måte enn andre. Det er viktig at du da fremstår som et godt forbilde for det å forstå reglene om håndhygiene, reglene om avstand, reglene om å være ekstra forsiktig i tette forsamlinger. Det å være på arbeid med pasienter som er sårbare, da har du et ansvar for at du skal være forsiktig også privat. Det er ikke tilfeldig om du velger å gå på en plass der det regner med å treffe veldig mange folk tett på. Da må du faktisk da som helsepersonell være ekstra på vakt hva du er med på. Det er en oppfordring, det er ikke en plikt, men det ligger noe der i forhold til den ansvarsfølelsen som jeg vet at helsepersonell har mens de er på arbeid. Den ansvarsfølelsen har også utløpere til privatlivet, hva utsetter mine brukere for. Akkurat samme som du har eldre personer i familien din, sårbare folk som vet du kommer til å være i kontakt med. Hvis jeg klarer å unngå å ta med smitte hjem, så er det bra. Det er jo ikke vanskeligere enn for andre, men helsepersonell har noe mulighet for å gå foran som et godt forbilde, for å unngå å bli smittebrød. Så det rådene som henger, og som fortsatt vi ikke letter på, er jo det her avstand til folk. Det vil si det holdreglene vi har snakket om en del ting. Det er kanskje holdvanene vi må kalle det etter hvert. Det å holde seg hjemme hvis den er syk. Det å holde hendene rene. Det å holde en meter avstand til andre. Og til slutt da, sånn som i sommeren også medbringer, hold kontakt med dine kjære. Det var det som jeg egentlig tenkte å si. Det her er som en oppfordring og et ønske om at befolkningen er på vakt og har sin del av beredskapsansvaret i seg når vi beveger oss også på fritida, også når vi har tatt et glass øl kanskje, også når vi treffer folk som vi lengst med truffet. Da er det faktisk da det er viktig å huske på en meter. Takk, Leif. Veldig bra. Det er muligheter for å stille spørsmål nå hvis dere vil, eller så kan dere også ringe Leif i etterkant. Det er litt opp til dere to. Er det noen spørsmål som dere har som dere vil stille med en gang? Lina, du har ikke lyd. Skal jeg begynne? Nei, Leif, litt i forhold til reiseråd. Hva tenker du? Er det liksom greit at vi reiser rundt omkring i hele landet? Og liksom, jeg vet jo, jeg har jo noen ganger selv også, hige etter Bø, Sommerland og sånne ting. Hva tenker du om rundt det? Skal vi feriere på en litt annen måte enn det vi har gjort før? Nesten det samme som før. Men det å tenke på en meter avstand til alle ukjente er egentlig
en måte å tenke på som dukker opp kanskje i køa eller i aktiviteten der og da. Nå er vel kanskje det forholdet rundt omkring i de parkene der og strammet inn litt, sånn at det er kanskje ikke like mye folk overalt som det var før eller da. Nei, da tror jeg at det er så tett med folk overalt. Nei. Det kan jo være et råd å sjekke hjemmesiden til kommunen der den er, og holde seg oppdatert underveis hvor den er hen. Hvis at det dukker opp en smitteklinge i akkurat den kommunen du er i eller har tenkt deg til, så er det veldig greit at du vet det, og har muligheten for å styre unna. Ja. Sommeren kommer nå, sånn at nå har vi vært veldig, veldig forskånet for smittet personer i regionen her. Hva slags tanker gjør du? Du var jo ute og var litt bekymret i mai, med tanke på at det var en del ansamlinger. Da skulle bli, vi har 17. mai, vi har litt sånne ting. Det gikk jo forholdsvis greit. Nå skal vi farte mer, og vi får mer folk inn i kommunene våre. Hva ser du for deg av scenarioet i løpet av sommeren? Jeg forventer ikke at vi går gjennom sommeren uten smitte, nei. Jeg forventer at det blir enkeltpersoner som blir avslørt. Mm. Da er det kluet da, å komme til den smittesituasjonen så fort som mulig, at det ikke går 10 dager før vi oppdager det, på en måte. Ja. Det skjer mye smitte på 10 dager. Mm. Så kjapp test er en oppfordring til alle som kjenner seg litt uggen. Ja, så teste så fort du kjenner noe. Ja. Ja. Og isolere seg unna, så, og late som en helt måte positiv inntil at man har fått et prøve, så er det også en sånn god regel. Og de som har vært testet, de har beskrevet at de har skjønt det, og satt på en måte familien sin i karantene i påvente av prøven. Og dermed så har vi spart mange dager for smitteoppsporing. Mm. Et siste spørsmål er bare litt rann, sånn at ja, nå har vi kom jo i gang med skoler og barnehager og sånt etter hvert nå for alle sammen før sommerferien. Hvordan blir situasjonen, tror du, når vi sier august og det skal begynne å få tilbake hverdagen igjen? Vil vi få en normal skoledag, eller vil det bli noe lignende som det vi avsluttet med? Det blir noe lignende som vi avsluttet med. Det vil si at hele klassen kan nok sikkert være samlet hvis det ikke har skjedd noe spesielt. Men at vi har en form for beredskap som ligger i det at vi ikke blander absolutt alle, og det med å ha flere fag og det med å ha flere sammenstillinger med både lærere og elever fra andre grupper, at det er en begrensning der fortsatt. Det regner jeg med. Det vi kaller det sånn i oppvekst, eller skole og barnehage, så fikk de presentert en sånn trafikklysmodell der de ville ha en grønn type beredskap, en gul og en rød. Og vi gikk ned fra rød til gul i det på mai. Men at vi holder på gult, og det er på en måte det som er signalisert nasjonalt også, at vi har ingen grunn til å gå vekk fra den gule. Vi har en ferieperiode nå, som betyr blanding av veldig mye folk mellom ulike regioner. Og som du hører, altså, det dukker opp smitte her og der. Og jo flere som blandes, desto større sjanse er for at det blir en smitte også i våre kommuner. Ja. Og det er jo kanskje de to månedene her nå som er det største, der vi får å farte mest i minimum. Og sånn at når augusten kommer, så vil vi jo være mer lokal igjen nå. Ja. Så har vi tiltakene der vi kjapt kan reversere og sette i gang og stramme inn tiltakene igjen. Det er gjort i løpet av noen timer der. Ja. Ja. Det fungerte jo sist, og nå har dere gjort enda mer erfaringer. Og både dere som leder her og den enkelte plass også. Så det. Nei, men bra.